det noen som har lyst til å høre litt musikk? Det noen som har lyst til å høre musikk fra noen som kommer fra Bergen? Dere klare? Her de, The Main Level! You do, I'm being honest. When I say you got the moves, I'm going crazy. You're the only one I want. You blow my mind every time. I'll bring you flowers. I will pick you up at home, take you out dancing. And when we are alone, I say, hey baby, you're the only one I want. You blow my mind. Sing back. Tusen takk.